Jeg mener det har tatt lang nok tid før nå har jeg fått på felgene på bilen min for bortimot snart en uke siden. Og så har jeg eneste jeg har gjort. Jeg klarte ikke å dy meg. Jeg måtte legge ut på både Instagram og Snapchat og alt. Men YouTube, det ble glemt, eller? Ja, det ble det. Nei, det ble ikke glemt. Jeg sponset Monster, så sorry for at den står der. Nei, ikke, jeg ikke sponset Monster, vet du. Men det sånn at jeg har blitt kjent. Jeg har blitt kjent for tre ting. Det Crocs, Skyline og Monster. Det de tre tingene som kjennemerker meg, eller kjennetegner meg mest. Men jo, grunnen til at jeg lager en video i dag, det fordi... Det litt diverse grunner. Nei, men faen, vent dit! Jeg gjør sånn, for da ser du meg bedre. Ny caps. Du ser ikke hva som står der enda, men... I dag så skjer det diverse ting. Eller det skjer ikke så mye. Folk går tur med bikkjene sine, holdt på å si. Med sine barn, holdt på å si. Hyggelig. Jeg har ikke tenkt å gå tur med noen unger. Jeg har flere ting å fortelle. Fortelle dere. Jeg har nye felger på bilen. Hvis du ikke vet hvilken type felger jeg har fått den da, hvis du ikke følger med på sosiale medier, så foreslår jeg at du går og gjør det nå. Trykker på linken, linker og diverse som står. Bare les hele beskrivelsen, så får du med deg alt, ikke sant? Christian Mungo her, og Christian med her, og Christian med det. Og Christian går sånn resten. Og så... Hvis du følger med på Instagram da, så har du fått med deg at jeg har fått nye felger, og du har fått med deg at jeg har fått dem på bilen, men det ingen vet, det at det subber som et rent vondt helvete. Fordi gamle felgene mine, det var rota griddrift med 9,5x18 ET35. Det betyr at de bygger ganske langt inn i forhold til de som nå, som fortsatt 9,5x18, men med ET22. Det vil si at senteret i felgen lenger inn, så nei, hvordan blir det da? Jo. Nei, lenger ut. Ja, uansett, altså bygger felgen mye lenger ut enn den gjorde. Så det skal du snart få se, at sånn det med den saken. Og så... Har jeg fått noe i posten, fordi jeg, som noen vet, kanskje alle vet, så jeg med i Stis Lifestyle. Og takke faen for det, det en jævla kul gruppe, for så vidt. Jeg har fått et klistermerke, frontrute sticker, som jeg skal montere i frontruta i dag. Og så har jeg fått med Stis official, nei det ikke noen sånn official member-greie kanskje, men det for en Stis caps, så nå kan den der gode gamle svarte, røde-svarte capsen, bli arbeidscaps, og så kan jeg få litt mer sånn hverdagscaps med Stist. Represent. Også, men du, jeg skal bare vise deg felgene. Jeg vet ikke om du, hvis du ser fra den vinkelen her, du ser at de går helt, det ikke, det framkanten, det framfelgen stikker litt sånn litt utenfor, andre helt beint. Jeg bare restet innom etter jobb nå og vasket bilen sånn tålig, sånn at du skal ikke være, ja, sånn, jeg ser jo ikke ut i det hele tatt, men sånn får det bare gå. Felgene jeg har valgt å ha på bilen, det Japan Racing sine JR29 i hvit med Federal 595 RSR semi-slicks dekk. Alt helt nytt. Det var nytt. Jeg har faktisk klart å holde meg god for å spinne, så jeg har fortsatt hatt masse dekk. Men en ting jeg angrer på, det hvite felger. Det krever litt. Fordi jeg må jo børstevaske og svampe og tørke felgene mine hver eneste jævla dag. Så, men sånn det. Skal den være storkar, så skal den være storkar. Og ellers så går Skyline fortsatt like pent. Den helt vidunderlig. Ikke noe for så vidt feil utenom at... ja, det var noen sånn vakuumproblemer i motorrommet, men det tror jeg faktisk jeg fiksa nå. For jeg har, som alle mange vet, så jeg mye på Hamar i helger og diverse Moelv, Brumunddalen, Hamar, borti de traktene der, tydeligvis. Det grunner for det. Men han ene på Hamar, han skjønte dette der, for han koblet om en vakuumslange fremme der, og diverse og drev og tulla, og så ble det i orden. Men wastegaten ville ikke åpne seg, nei, ville ikke lukke seg noen ganger. Det et problem, så det må vi se på en annen gang, fordi det ikke et jævla stort problem nå, men det kan fort bli i fremtiden. Så, men uansett, klistermerket skal jeg prøve å få montert på nå, så det blir sikkert sånn spoling, at, nei ikke spoling, men det blir sånn fast motion film, så får dere bare kose dere med det, og litt sånn, kanskje litt kreativ musikk, hører det skult ut.
har fått det ganske bra her. Ikke min måte å sette på klistermerket på, men vi får se hvordan det her går. Bare ikke det her går til helvete. Sånn, da får du jogge være bra. Takk til kamerastativet mitt også. Ja, da, må vi ha. Faen, hva jævla komfortabel den kapsen her, ass. Hvis, ikke hvis. Jeg synes du som ser på denne videoen her nå skal gå over på Instagram, og så skal du søke på Stis Lifestyle, som det står der. Bare legge på Lifestyle. Gå og følg Stis Lifestyle. Har du en litt kul bil, har du noe du kan bidra med, så kan du også gjerne søke deg inn i Stis Lifestyle. Det jo åpenheter for deg selv. Nå skal ikke jeg påstå at jeg har noe form for innflytelse på sånne ting, for jeg jo bare en leksturslig member, ikke det de kaller det. Men ja, kjør på. Bli medlem hvis du har lyst til å bli det, så møtes vi kanskje her og der og kan ta en kaffekopp eller en monster. Jeg foretrekker monster, eller, men det synes jeg du skal gjøre. Gå på Instagram og søk på Stis Lifestyle. Det var en gang en liten fågel, ja en fågel, han bodde på klistremerket. Åh, skal vi nå dette det her også nå da? Stå i ro! Kurva! To ting til. Jeg har fått min første spons. Kan kalle det spons, fordi planen min det var å bygge helt eget spesialbygd bagasjerom i Skylinen. Så jeg kontaktet en som driver med, som er ganske flink. Jeg synes den er jævla flink til å lage egne kasser, eller designe egne basskasser og sånn. Og så kontaktet han og spurte om pris og diverse, og fikk noen priser på bare for å få bagasjerommet helt og pent sånn med plater og sånn. Så fikk han noen priser, og så var ikke noe mer snakk om det, og så tok det vel en ukes tid, og da fikk jeg plutselig meldingen igjen, og skrev han at gratulerer med velfungerende YouTube eller noe likt, og så da ville han ta det på seg kostnadsfritt, mot at selvsagt at jeg filmer det, og det er jo ikke noe jeg heller har lyst til å gjøre enn det, og filme forskjellige ting, så i løpet av ferien min, nå har jeg ferie, jeg har en uke med jobb, og så har jeg ferie i 3 uker, kanskje 4, hvis jeg har forstått om det blir 3 eller 4. Men da blir det i hvert fall bygging av bagasjerom, faktisk. Kanskje med noe fancy lys og noe høytalere, bask, et eller annet litt tøft. Og så er det en ting til, og det er at jeg er jævlig takknemlig for alle som ser på videoene mine. Det er jo, hadde det ikke vært for at folk faktisk ser på, så hadde du ikke vært noe vits å lage YouTube-videoer, fordi jeg har funnet ut det i ettertid, fordi jeg sa det at i starten, for de få som har sett de videoene, så sa jeg at jeg hadde lyst til å bare bruke YouTube, som at jeg kunne filme ting og ha det og se tilbake på det senere tid. Men det ble jo veldig fort sånn at det ble litt sånn seeravhengig, eller jeg tjener ikke penger på det, og det er ikke det jeg har lyst til å gjøre i hele tatt. Jeg synes det er gøy å lage videoer, og jeg kjenner jeg er litt sånn sulten på, ikke sulten, jeg synes det er jævla gøy å få kommentarer og tilbakemeldinger, og det får jeg masse av, og det er kanskje det, jeg føler at det har begynt å gjøre meg litt mer drivende på det, at jeg har lyst til å fortsette med det. Og i går, eller dagen før, husker jeg ikke, men så bikka vi 600 abonnenter, og for meg så er jo det helt, altså, jeg står jo her og snakker som om jeg skulle ha vært i Adam Elsener i Amerika, men 600 for meg, det er ganske mye, med tanke på at jeg begynte, under et halvt år siden jeg begynte på YouTube, og jeg vil bare si tusen hjertelig takk for alle som ser på videoene mine, og alle som abonnerer, alle som liker, alle som gir meg tilbakemeldinger, alle som er positive. Absolutt, Passaten blir vraka snart. Jeg fikk beskjed her om dagen at jeg ikke fikk lov til å reise og se på bilen på 24 timer, noe jeg heller ikke gjorde, og når jeg kom tilbake og så på den, jeg rakk ikke å se på den selv en gang før jeg fikk masse snaps av at den er blitt lakka i en annen farge. Tydeligvis, Ruben, du er jævla kreativ, det skal du ha, men du kunne kanskje valgt en annen farge enn rosa. Ja, rosa liksom. Han har lakka hele bilen rosa.
Vi skal utover at Lillehammer nå, og så skal vi se på Passaten, og så har jeg også en ting til. For de som vet litt om bil, så har jeg en original potte. Bakre potta på eksosanlegget mitt er så å si original, tror jeg. Det vil si at den bryter mye lyd, og den... du kan ikke kalle den liten, for den like stor som det jeg akkurat skal vise deg nå, men han tjukkvegga, og han jeg synes det her kulere, liksom. En jævla håndkanon. Jeg får hele hånda mi inni her. Hele hånda mi kan jeg putte inn i den her. Det jeg vet ikke om det noe høyperformanseopplegg, men Henrik hadde bestilt og fått feil, eller bestilt feil og fått feil, eller ikke fått riktig i hvert fall. Så han tilbudte meg å kjøpe den her. Skikkelig kanon! Og jeg, som så jævla svak for fristelser, jeg måtte jo si ja, jeg vet du, kjøpte meg en slik enn jeg. Jeg vet ikke når jeg får tid til å montere den på, fordi det må gjøres litt ordentlig med festing, oppfesting, innfesting og skjøt og sveis og drit og møkk. Men det blir gøy å høre hvordan bilen høres ut, fordi i andre eksosen så går lyden, nei, så går på en måte eksosen inn her, og så den dobbelt så stor, og så går den en sånn S, og så går den ut igjen en annen stand på siden. Så det her kan bli spennende å få på en sånn skikkelig kanon, det tror jeg blir jævlig kult. Så uten å gjøre noe særlig mer enn nå, så skal vi reise til Lillehammer, kanskje vaske bil en gang til. Vi skal bort til verste til Ole Lukas, vi skal se på Passaten, og Hans der. Og det en som har lyst til å sitte på og dø i Skyline i dag, fordi det bare sånn det er. Og så skal vi kanskje spise litt, og så skal vi kanskje gjøre litt annet ting, og så... Nei, jeg vet ikke, vi får se. Vi reiser til Lillehammer. Snakkes. Monster godt. Monster Nå må jeg kjappe til Lillehammer, for jeg har 2% med strøm. Jeg har med lader da, så jeg må finne en plass til lader telefonen. Det flaueste øyeblikk, faktisk. Det har vært bare stående og skravlet masse, så jeg fikk ikke filmet noe fra universitetet til Lukas da, for han har kommet ganske langt. Han har gjort mye mer på 940, og han er jo ikke veldig langt ifra klar. Men her er bilen min, bil nummer 1. Og may I introduce to you, Passerati V2. Fy faen, det helt sjukt. Det rett og slett helt sjukt. Fy faen. Det fin bil, gitt. Det litt kule felger, da. Om vi kan, da. Høggervare! Men du har skutt på, nå. Nei, det ikke det. Det klistermerker, men. Det ser litt sånn ut, tror jeg. Litt dårlig forarbeid, så lakken har plasset etter. Men det starter og går. Så, Neida! Jeg foretrekker denne her da, framfor Passaten, for å si det sånn. Ja.
Det var trivelig at du så på videoen. Gi den en tommel opp, og så snakkes vi I neste video. Skål!